Nu modtager I lidt løft. Så der. Jeg fik jo faktisk filmet det. Nej, jeg holdt den ret der. Nej, tror du det? Det er jo lige helt. Må vi ringe havarikommissionen, eller? Tog du tuten på det? Filmer du? Åh nej, åh nej! Er det mulig? Åh nej, men i herrens navn! Er det parret, eller? Jesus. Ja, det er lettere, ja. Det er helt fint balanse. Nej da. Jo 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 jo, visst er det det. Ja, helt fint balanse. Nej, det var bare dekslåner. Hæ? Det var bare dekslåner. Hei da. Den er det, ja. Ok, Asbjørn, den her smalt du skikkelig. Knakk i to. Motoren delte seg. Det er en skadet fugl, dette her. Han går jo fremover. Det går greit, det. Jeg vet ikke, jeg må prøve å ta den ned en gang, og så bare kjenne hvordan det er. Det var en interessant lyd på den nå. Det var nok litt hissig av lyd. Det var isen som skulle være sterk. Jesus, hva er det for noe? Nei! I helvete! Det er det verste jeg har sett, Asbjørn. Det der skal bli moro å se hvordan du får limt sammen. Nei, det er fucka. Nei. Øystein hadde klart å lime det sammen, tror jeg. Ja, Øystein hadde klart. Så det vil si han har fått et nytt fly nå, eller? Ok. Du skal ikke kingsa den motoren der. Jeg ser et potensielt fly her, altså. Ja, altså, det er det vel ingen.